President, statsråden var inne i sitt innlegg på at hvis fokus blir for snevert, så vil man da ikke nå sine mål innenfor bekjempelse av voldtekt. Jeg tror denne regjeringen har hatt alt for bredt fokus på hva den driver med. Den har altså overskudd til å ha en oppfatning av hvordan familiene skal innrette sin hverdag, hvordan de skal fordele foreldrepermisjonen, hvordan hjemmeværende fedre i barselsperioden eller etter perioden i forbindelse med nyfødte barn skal organisere samvær med andre fedre i samme situasjon. Det er altså et for bredt fokus i forhold til alvorlige samfunnsproblemer som voldtekt utgjør. Så jeg er enig i at det er ikke bare overfallsvoldtektene, men de har faktisk en sammenheng med en annen type kriminalitet, nemlig at vi ser det her i byen, at områder hvor det finner sted overfallsvoldtekter, de er også de mest belastede når det gjelder vanlige ran og grove ran. Så hvis man også interesserer seg for den siden av det politimessige arbeidet, så kan du også få med deg en del mer alvorlige forbrytelser, men som tross alt rangerer i kategorien under voldtekt. Så lyttet jeg med interesse på statsrådens aktiviteter, og ettersom statsråden er relativt ny i denne omgang i dette departementet, så får man jo også avvente noe hva som vil komme. Men jeg synes jo at den rød-grønne regjeringen allerede i sin regjeringsperiode har hatt et galt fokus, som jeg var inne på, og også lovlig lenge ventet på oppfølgingen av både voldtektsutvalgets innstilling, ved ikke å forholde seg aktivt til forslagene, og i hvert fall heller ikke fortalt Stortinget hvorfor man ikke går inn på anbefalingene. Det er en tendens til at man legger slike utredninger i en skuff. Og vi har også, siden statsråden var inne på en henvisning til Riksadvokaten, så har han i tillegg til det som ble referert også vært bekymret for lønnsforhold, etterforskningsfolkenes status innad i politiet. Oslo statsadvokater mener også at det er en manglende status som gjelder etterforskere i denne sakstypen, og at dette utgjør en del av et større problem. Så det betyr også at man rett og slett har problemer med å få ferdigbehandlet sakene og få dem iretteført, og det får selvfølgelig også betydning for med hvilken kraft og forebygging justissektoren nærmer seg dette feltet.